Hallo alle sammen, Sandra her, og velkommen til dag 4 i min videouke. I dag så har jeg ikke masse tid, men temaet det er glede. Og hva glede er, det tror jeg hver enkel person har sin egen definisjon på. Vi kan nok alle sammen være enige at glede det er en følelse, og det er kun du som kan bestemme når du har den følelsen. Det er kun du som vet når du er glad, og det er du som vet hva som gjør deg glad. Så jeg tror det handler om å legge merke til følelsen når den er der, og å akseptere at den er der. For en god stund siden så fant jeg en veldig fin definisjon på glede, og jeg husker ikke hvor jeg fant det eller hvem som sa det, men denne personen sa i alle fall at glede, det er de sekundene, minuttene eller timene der du ikke skulle ønske du var noe annet sted. Og den definisjonen der, det er en ting jeg har husket, og jeg synes det er noe veldig sant igjen. Glede trenger ikke være lenge, det trenger ikke være store ting, det kan være små øyeblikk, og jeg tror alle sammen har flere glade øyeblikk enn det vi egentlig legger merke til. Dersom vi bruker denne definisjonen her, så vil jo det si at glede, det kan komme når som helst. Og som sagt, så kan jo glede være så masse forskjellig for ulike personer. Glede kan være å le, eller å se igjen en venn du ikke har sett på lenge. Glede kan være å høre pizzabudet ringe på døra, eller å score et mål i idrett, eller kanskje bare se noen andre smile. Så glede kan være så masse forskjellig fra person til person, og det kan være lite, som i sekunder, eller det kan være i minutter, timer, dager. Det handler altså bare om å finne øyeblikkene og se at de er der og akseptere at du er glad. Jeg tror ikke det finnes grenser for når vi kan være glade. Jeg tror glede kan komme snikende når som helst, selv i tøffe perioder. Selv om du har en tøff dag, en tøff uke eller en tøff måned, så vil du oppleve små øyeblikk av glede. Det vil være noe bra i hver dag, det handler bare om å se det. Om du er litt lei deg, så kan det være at du får en gledefølelse av å se en liten sommerfugl som flyr forbi. Og da er det et viktig øyeblikk. Og da er det glede for deg, og det er nok akkurat da. Så jeg må vel egentlig gå nå, men jeg vil konkludere med at glede, det er en følelse som kan være forskjellig fra person til person. Den trenger ikke å vare lenge, det kan være korte øyeblikk. Det viktigste jeg håper dere tar fra denne videoen her, det er at glede er en fantastisk følelse som vi gjerne vil oppleve mest mulig av. Og derfor så er det så viktig å være åpen for de glade øyeblikkene, og legge merke til dem og akseptere at de er der. Men ja, det var min video om glede. Skriv gjerne en ting som gjør deg glad nede i kommentarfeltet. Jeg tagger Tonje til å gjøre denne videouka, og utenom det så snakkes vi veldig, veldig snart. Ha det bra!